Hi and welcome. Today we are going to be talking about socks, a little bit of colors, a little bit about the illustrations on the socks. So for this one, I am trying to do two types of subtitles. You can have Norwegian, or I'm going to test out having a dual subtitles. So hopefully that's going to work out quite nicely. I don't know yet. I've yet to try. So please, if you like this video, just give it a like. And if you find the dual subtitles helpful, or there's something you wish to have incorporated, sorry, then just tell me, okay? So, yes, thank you. Her har vi svarte sokker. Svart. Et par svarte sokker. På de svarte sokkene så det reker. Et par svarte sokker med reker på. Her har vi grønne sokker. Et par grønne sokker med smultringer på. I Norge bruker vi noen ganger også låneordet donut. Men det heter smultring. Så det her et par svarte sokker. Beklager, ikke svart. Ikke svart. Grønne sokker med smultringer på. Her har vi en grå sokk. Ikke et par. Bare en. Jeg vet ikke hvor nummer 2 så vi har en sokk. Sokken grå, og på sokken det flamingoer. Flamingo. Flamingoen rosa. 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 Som jeg sa, disse sokkene rosa. Et par sokker. 2 sokker. På sokkene det bananer. En banan, flere bananer. Et par rosa sokker med mange bananer på. Svarte sokker. Svarte sokker. Begge to svarte sokker. Disse svarte sokker. Disse også svarte sokker. Men disse svarte sokkene har krokodiller på seg. Krokodillene grønne. Disse sokkene grønne. Krokodillene også grønne. Så det et par sokker
2 sokker. Disse sokkene er grå. Denne sokken er også grå. Begge disse to er grå sokker. Dette er et par med grå sokker, og det er en grå sokk. Dette paret med sokker har også fugl på seg. Det er en rosa fugl. Det er en hvit fugl. Fugl. De kan fly. Du kan se dem høyt, høyt oppe. Men denne pleier ofte å gå på land. Så, dette er et par grå sokker. Her har vi blå sokker. Blå. Et par blå sokker. Et par, 2 sokker. Disse sokkene har også fugl på seg. Så da har vi 3 typer sokk med fugl på seg. Et par grå sokker med fugl på seg. En grå sokk med fugl på seg, og et par blå sokker med fugl på seg. Her har vi et par blå sokker med, kan du se hva det her er? Ikke fugl. Det er noe vi kan spise. Vanligvis, hvis man ser på kino, sitter tilbake, ser på stor skjerm, og spise popcorn på kino. Begge disse parene sokker er blå. Den er lyseblå. Lyseblå, veldig. Hvordan skal man forklare det? Jeg vet ikke. Lyseblå, mørkeblå. Og det siste paret med sokker, siste paret, er grå og svart. Et par sokker. Hva er det her for noe? Det er også noe man kan spise. Det kalles sushi. Sushi er mat. Popcorn er også en type mat. Så disse er 2 par sokker med matbilder på. Et par sokker, enda et par sokker. Så det var alt vi hadde i dag. Jeg håper du hadde det gøy å se på forskjellige typer sokker. Hvis du har lyst til å se flere videoer som denne her, så
gjerne gi det en tommel opp på videoen. Eller abonner hvis du har lyst. Og hvis det er noe du lurer på, eller har lyst til å skrive til meg, så kan du skrive nede i kommentarfeltet. Tusen takk, så ses vi i neste video.